I dag fortalte jo NRK at den kanadiske suksesstreneren som har jobbet i Norge de siste årene, Wotherspoon, der manglet man lønnsmidler i skøyteklubben i Fana til å ha han videre. En trener som helt åpenbart har hjulpet opp nivået, så har man egentlig ikke penger til å fortsette denne satsingen. Det forteller at den økonomiske situasjonen i norsk toppidrett er en helt annen enn det vi av og til innbiller oss. Hele budsjettet for Olympiatoppen, altså for all norsk toppidrett, både om sommeren og vinteren, er under 200 millioner kroner. Som sammenligning så skal dere vite at for eksempel de britiske curlingspillerne, de har brukt 56 millioner kroner bare de i oppkjøringen til disse vinterlekene. Når vi da vet at vi er blant verdens beste vintersportsnasjoner, kanskje blir den beste nasjonen her i OL, og har gjort kjempeframgang i flere av de store sommeridrettene, så skjer det ikke på grunn av god norsk økonomi, men på tross av. Skøytesporten er et bra eksempel på hvor skjør egentlig toppidretten vår er rent ressursmessig. Der er det bare noen få innendørs skøytehaller, og sånn som sporten er blitt, så er det en forutsetning for å få kvalitetstrening. Og vi ser at vi er nødt til å investere i anlegg hvis vi ønsker en bredere toppidrett. Nå mener jo jeg at det viktigste er å investere i anlegg for å få folk flest til å bruke disse anleggene. Vi må finne den type idrettsanlegg som drar flest mulig til daglig moro og det å holde seg i form. Og så er det viktig at toppidretten vår spiller på lag med denne breddeidretten. At vi får den framgangen internasjonalt i toppidrett som speiler at det er en ordentlig hverdagsidrett.